Hei og velkommen til fredagslunch. Denne gangen har vi beveget oss ut av biblioteket noen få meter og inn til Sørlands kunstmuseum. Det er nemlig sånn at ukens gjest denne helgen avslutter sin utstilling Savn. Og hvordan kan savn, minner, fragmenter fra det som har vært, være drivkraften til å skape noe nytt, spør ukens gjest om. Han har bygd denne titlen på sitt eget savn etter mennesker som ikke lenger er her. Det vi ikke kunne vite var at savn skulle i grunn ramme de fleste mennesker i verden. Han hadde åpning 8. februar, men etter 5 uker så ble både utstilling, museum og det meste i Norge og verden stengt ned. Vi har møtt en av våre fineste kunstnere, Tom Litt. Ja, hei Tom Lid. Takk for at du ville komme på fredagslunch. Ja. Og at vi fikk lov til å komme og være i dette fantastiske rommet med deg. Ja. Jeg var her på åpninga. Ja. Det var jo så fullt at man nærmest ikke så kunstverkene, hvis man ikke ble lenge som jeg gjorde da. Men titlen Savn, jeg vet, altså, vi skal komme tilbake til arbeid med utstillingen, men det har vært litt av en prosess for deg å skape denne utstillingen. Og så, i det hele, etter 5 uker, så blir han altså stengt ned. Ja. Og hvordan opplevdes det savnet, på et vis da? Det var jo, altså, det var jo nærmest et kollektivt savn for hele befolkningen, altså som et eller annet som er blitt utblitt. Ja, man kan jo trygt si at din titel favner oss alle. Det var akkurat det de gjorde, ja, uten at jeg visste så veldig mye om det da. Men altså, vi har jo savnet å kunne gå på museer, på utstilling, på konserter, kulturarrangementer, vi har fredagslunch. Savner mange. Men nå har han jo heldigvis åpnet opp. Men vi vil bare si til publikum at det er faktisk siste sjanse til å se han nå denne helgen. I morgen, lørdag, så er det altså omvisning her klokka 1. Så det kan også folk få med seg. Og så er det siste da, søndag. Men denne salen har litt av noen dimensjoner. Et rom som kan, ja, jeg vet ikke, kan virke skremmende på noen, for noen kunstnere å skulle fylle. Men det var noe du hadde veldig lyst til. Ja. Og sant å si så er du ikke helt fremme da, sånn i forhold til teatervirksomheten sammen med Alex og de tingene der. Og der var jo stolt hovedscenen på Gamle Aget og teater et par ganger og forskjellige. Ja, scenografien. Scenografien, ja. Ja. Så å ta for seg store rom, altså det. Ja, og du jobber jo generelt ofte med store lærretter, og du har fulgt av scenen. Ja, og så er det jo veldig tiltale, som du sier, å bruke dette rommet. Og det er liksom ikke et lokal du skal vise frimerkesamlingen. Nei, men tipper det prosessen var sånn at du på et tidspunkt ble spurt om å holde en utstilling her. Ja, ja. Ja. Når kom titlen Savn inn i bildet? Det var vel utgangspunktet for utstillingen var jo, det var jo et savn da, men det også var en dobbeltbevegelse samtidig. Og så et veldig frafall av venner, kolleger og venner, og så, som plutselig det skjedde så mye, altså. Mm. Og jeg kom jo til Sørlandet fra Oslo. Ja, etter 30 år i Oslo. Midt på Grünerløkka, og hadde alle fasiliteter og en radio på 100 meter og havnet i Høvåg. Ja. Så tenkte jeg, hvis Ole Geir klarer å bo på Flekre og Alex på Langenes, så skal jeg klare Høvåg. Altså. Ja, nettopp. Og ja, for å si det, for det, som jeg var inne på, altså titlen Savn handler om mennesker som ikke lenger er her. Og det er gode venner. Der nå har du jo nevnt to
av de. Det er også en tredje som bodde på Hånes. Ja, Kjell. Kjell Nupen. Ja, og nå hadde ikke vi så mye kontakt i på slutten der. Det var jo tragisk hvordan han også forsvant der. Jeg skrev brev til han fra Paris der jeg bodde der, da han visste at han var veldig syk. Også. Det brevet ble aldri sendt, jeg fikk plutselig bare en beskjed. Men, ja, du fikk, ja. Men vi arbeidet jo sammen og bygde opp muren da. Ja, for da skal vi altså tilbake til 1975. Ja. Og Kjell Nupen var en ung student, han begynte jo tidlig, og hadde fått nyss i om at det var mulig å etablere noe på Myren gård, et grafisk verksted. Ja. Og på laget ble altså du med, og Håkon Henriksen. Ja, Jan Kolstad, og... Ja. Og etter hvert så kom jo Moberg og forskjellige. Ja, men dere etablerte dette på et tidspunkt der det egentlig ikke fantes noen sånn samling blant kunstnere. I hverken sånn fagbevegelse eller noe. Så dere fikk liksom samlet et miljø plutselig. Ja, vi gjorde vel egentlig det, ja. Ja, med stor dugnad sånn. Faktisk. Jeg vet ikke om du husker dette, men jeg har gjennom noen intervjuer jeg har gjort før, så vet jeg at du og Håkon Henriksen og Kjell Nupen dro til Oslo og fikk gravd fram en litografipresse. Ja, det var en gamle presse til Hans Norman Dahl. Ja. Det var jo begynnelsen på vårt tekniske apparatur da. Ja. Ellers hadde vi kontakt med for eksempel en grafikkverksted i Gjøring. Vi var hentet stein der og gjorde et par forsøk med Kjell som dro ned dit så skulle ferja komme til land og så fant jeg ikke Kjell også, så, og han hadde billetten så til ferja til tur i tur og så gikk jeg i land for å se etter han der og Kjell var ikke altså, jeg kunne ikke komme inn igjen på ferja så kom det tilfeldigvis, det var den gang det var en sånn tog som kjørte inn i akterenden. Så hadde jeg en sånn fin veske, så jeg bare hoppet opp på det toget, og så kjørte jeg bare inn, og så bare gjorde sånn en liten vink til mannskap, liksom sånn at jeg har liksom papir oppe alle den godsen som går inn nå. En liten tabbe var når jeg skulle elegant hoppe av dette toget inne i akkurat, så det var tilfeldigvis jeg lukket døra opp til et brandskap og måtte stå der og vente til de hadde sett, ikke hadde sett det, vet du, så ja, det er kanskje ikke så morsomt. Men vi dro da og fikk masse litostein og tips også fra Gjøring. Ja. Hva det heter for noe? Sørensen? Nei, ja. Anne, ja. Ja, og Stavanger på en gammel sardinfabrikk var der og hentet noe. Ja. Så kreativiteten var stor for få midler. Det var det. Ja. Og vi fikk masse litosten, som du sier, fra Akademi i Oslo. Som ja. Vi da bare sendte med tog, og så bare telefonsteinene gratis. Steinen ligger i vogn 407 og sånn. Og så er det nede der og hentet den. Og så. Ja. Så frakter vi i verksted, altså. Så vidt jeg husker, så hadde da en av disse andre Ole Geir Feste sommerjobb på, med billettluga der på. Ja. Så der kunne dere også benytte dere gode tilbud. Ja. Men Ole Geir Feste traff du alt på ungdomsskolen? Ole Geir kom, flyttet til byen, ja, og begynte i klassen. Fra Flekkerøya. Og... det var et litt sånn pussig sammentreff. Kom inn i klassen på ungdomsskolen. Og det skulle være lunsj, og jeg leide under pulten etter eple og nister og sånn. Men jeg fant ikke det. Og så satt Ole Geir bak og tygde på det eplet. Og så, det var meg som fant det, sier han. Ja vel, og så synes jeg det var litt morsomt. Da. Så siden har vi hatt... eller hadde jo kontakt, altså. Han var jo et kjærlig menneske, og vi hadde ganske mye til
sammen da, med radioteater og skrev ting og, men det mest vanvittige vi gjorde da vi skulle ta eksamen på den her Oddmarka skole, så tenkte vi må finne på noe og bli inspirert. Vi skulle opp i norsk skriftlig, så avtalte de at vi skulle treffe sånn i 4 tider på morgenen i soloppgang, og så han med skrivmaskiner og jeg med malesaker, og så skulle vi liksom bare mannes opp til liksom og bevege liksom de viktige sentrale steder i hodet. Og jeg dummer meg jo fullstendig ut. Jeg bare ble inspirert av hva han holdt på med, så jeg skrev hele stil på en rim. Ja, gikk det bra? Det gikk ikke bra, nei. Jeg hadde ligget på 6 liksom hele år, og laget han ned på en 2. Altså. Nei, nei. Jo. Så det er ikke alltid inspirasjonen flere. Nei. Nei, det var, jeg tok litt vel av der, ja, jeg tror det. Du har vel beskrevet det, altså i den tiden med Myhren går, altså, så sier du det var teater som var den kunstneriske drivkraften. Det var der det var det store kunstneriske miljøet fant liksom sånn offisielt. På teater? Ja, nei. Altså amatørteater. Ja, det ble jo mye, mye mer amatørteater, og det, det var jo også, Alex stod jo for voldsomme ting, vi hadde jo veldig moro. Jeg var jo også behjelpelig når han tog sin eksamen på regilinjer i Oslo, på teaterhøyskolen, og da leide vi Njordhall med alle ting og skulle se på Antigone. Og så hadde en idé at det skulle støpe store søyler med is som skulle stå og smelte under forestillingen, og så dette over enda. Men så kom vaktmesteren og sa, nei, nei, det kan jeg si. Dette går ikke. Så der ble det den kunstneriske uttrykket. Ja, så ble det en annen variant da. Ja. Så det ble rent. På Myhren går da, for å gå tilbake der, så var det jo et ganske kraftig venstre-radikalt miljø. Men ifølge Håkon Henriksen så var du ikke så sterkt engasjert i det politiske. Han sier at du var mer romantisk, symbolsk orientert rundt natur og mellommenneskelige temaer, også den gangen. Ja. Eller var du også en del av det politiske? Jo, jeg husker jo, vi lagde jo plakater og litt av hvert, vi gjorde jo det. Altså. Ja. Men vel, jeg hadde ganske en annen innfallsvinkel til det, det var ikke så åpenbart, eller det finnes mange veier å være politisk også. Altså. Og så understreker han jo også at du var en meget god tegner. Ja, ja, det var hyggelig det. Ja, men det jeg har skjønt er at når du tegner, så gjentar du denne bevegelsen, formen, mange ganger liksom for å få en linje i det, eller hva man skal si? Ja, ja, nei, det kan jo bli ganske den gjentagelsen, altså plutselig tegner om igjen i det uendelige liksom for å finne frem, at det kan plutselig minne mer om Jack Nicholson i Shining, altså på det der hotellet, altså en fullstendig galskap. Sånn du skremmer deg selv nærmest. Ja. Men altså, i denne tida her så jobber du figurativt, men så kom vi ut på 80-tallet, og da gikk du inn i det abstrakte landskapet. Ja, det er vel der. Abstrakt. Det er vel der jeg har holdt meg, like grunn det non-abstrakte, jeg synes det er et morsomt uttrykk.
i min sammenheng. Non-abstrakt. Non-abstrakt. men altså, så skulle du ha denne utstillingen, og da ville du altså våge deg inn på en motivkrets som du vel så sikkert har befattet deg på med flere, på flere tiår, altså portrettet. Portrett, ja. Det danner utgangspunktet nå. Ja. Ja. Og det ble, altså jo mer jeg gikk inn i dette savnet, så var det meg som ble sittende igjen da. Så her var jo også tanken på å skulle lave portretter i sånne formater av det. Men den fortolkningen, den ville ikke gi meg ut på. Altså, det kunne bli for komplisert å skulle gi de forskjellige karakterene i de forskjellige. Det er jo ikke bare portrettlikhet, men det er jo alle de... Det formspråket som alle har forskjellig, ikke sant, om du skulle angripe det. Og han som jeg trodde kjente best, det var jo meg det. Så ble det dette i stedet for... Så. Ja, for det, altså lang side, veggen her så henger det altså 10 portretter, ja. 5 på hver side, ja. Og det er det. Eller? Ja... den søken hvem egentlig det handler om, altså i serien heter jo jeg tenker på, og det er jo da kan man jo, jeg vet ikke, tenke sitt. Ja, for altså parallelt med at du da jobbet med disse portrettene, så gikk du inn i en sånn selvgranskans prosess også, både det, på sånn personlig og kunstnerisk plan vel? Ja, og i den tiden som det tilbakevente da, så ble det jo den veggen der med, ja. med eldre ting som er liksom bunnen på de der portrettene som er nye da. Og det bakteppet er jo da, det er aldri vist noensinne. Nei. Det var jo det ble jo laget mens jeg kjente alle disse menneskene i sammenheng i for eksempel teater med Arthur Millers heksejakt og sånn, så er det sporet her og litt Kafka og forskjellige ting som ja, du har kalt altså denne store kollasjen hvis jeg sier for hendelser i tid, ja. Tid som har vært, tid som er. Mm. Gammelt og nytt. For det er så, ja. du har faktisk hentet frem. Du gikk nesten inn i en sånn retrospekt ja. Tanke om deg selv. Ja, altså tanken var også det. Også, det tidligere skapte da, så lage noe nytt ut av det som allerede er gjort fra tidligere tider også. Så, men kan jeg nesten si at det bagteppet her er det abstrakte da, og det gamle som tilført portretter på utsiden, ja. Og det er noe, kan si det er noe katedralsk over den veggen. Du, takk, det er et kompliment jeg likte altså. Ja, det er virkelig. Da må du komme hit og se, rett og slett. Ja. Ikke bare den veggen da, alle fire veggene. Men, nei, men det ja. Det er jo romfølelsen, altså. Mm. Og spesielt kanskje du blir veldig glad for denne høyden i forhold til hva du opererer i biblioteket da. Mm. Unnskyld meg. Ja, nede i kjelleren der. Ja. Ja. Men... kaoskollasj har du kalt det. Ja. Hvorfor det? Det var jo en form for opprydding å finne frem alle disse her gjenglemte tingene også. Så, ja, altså, du har til og med funnet, har du ikke det, noen ruller på låven som du nærmest jo, hadde glemt? Det var veldig morsomt. I fjøset. I fjøset, ja. Mm.
Ja, men, men hvordan er det, altså ting som du nærmest hadde glemt, hvordan var det å hente frem disse ting? Du, det var faktisk, det ble på overraskelse begge veier. Noe ble jo selvfølgelig forkastet på sted og andre ting, så. Men jeg synes at det tålte virkelig gjensyn også. Ja. Det var jo en energi fra, som jeg kanskje må også komme tilbake til. Altså. Tom Lid, her har du inn i det figurative og det non-figurative. Er denne, og du har gått, holdt på å si, gått inn i deg selv, gransket deg selv, det mye filosofisk over denne utstillingen, men er det også en slags tråd gjennom hele din skaperkarriere? Det er jo, det ene følger det andre, så men samtidig så en vil jo hele tiden lage noe nytt, overraske seg selv og sånn. Det er ofte klisjé å prate på den måten, men det er jo det som er drivkraften, det er også å gjøre det ugjorte. Ja. Så, ja. Ja, og jeg må bare spørre, for det, som vi var inne på, at du var 30 år i Oslo, så kom du altså tilbake og Høvåg, ja. Og du har fått bygd om loven. Ja. Har du også fått en sånn ny energi og skaperkraft av ditt nye verksted? Ja, som sagt, altså, fra tilværelsen i Oslo med alt den trengte inn i en radio på 100 meter, så er det jo en helt annen tilværelse da. Og reise gjør en jo derifra også. Vi er jo nærmere kontinent enn Oslo da. Men selvfølgelig savner kolleger og vennskap fra Oslo da, som respekt begge veier, altså kolleger og venner. Jo Beck Karlsen kjenner du til, ja. Han var jo på vår, hadde mange samtaler med han på Stamkaféen på Grünerløkka. Vi kan jo tilføye at han er altså, som journalist da. Han er journalist, lagde, forfatter. Ja, ja, og professor. Og lagde et stort portrettintervju av det, så vidt jeg husker. Ja, det gjorde han. Og samtidig sånn barn med lave omslag på flere utgivelser. Han var jo produktiv. Han gikk jo også bort da. Ja. Så det er romitt. Men han var så omtenksom og veldig til stede i mitt arbeid. Og ja. Så det kjærlig menneske. Nærværet er et savn også. Det nærværet dere har. Ja, det er det, og det gjelder jo alle der, faktisk gjør det, altså. Så, men det er selvfølgelig det mest tragiske utgangene, det var jo det Ole Geir sto for da. Ja. Ja, han valgte det jo selv. Ja. Det er ikke kommet over enda, altså. Nei. For dere hadde mye kontakt med. Ja, så han var jo skuespiller og hadde da en vanvittig hukommelse sånn, som var opparbeidet gjennom å kunne så lange tekster, vet du. Så han var mye sånn tidsvitne med å fortelle hva vi har holdt på med opp igjennom. Haiketur og Gud vet hva, så nedover Europa.
Og vi startet jo IK Gimletroll og alle ting. Sport, altså. Var dere gjorde det? Ja. Det var Peter Benster og oss to. Og så. Jeg var journalist for Blekka, da. Troll, hva det heter for noe? Troll, jeg tror. Men så, vi var liksom ikke så opptatt av det, og så drev vi å skuffe snø til inntekt for en sånn en tur til Holmenkollrennet. Og med Ole Geir da, og så dro opp i bakken der, og vi holdt på å kjede oss ihjel, altså. Så vi bare dro tilbake igjen til byen. Det var ikke noe for oss, altså. Så vi gikk i Nationalteater og så forskjellige utstillinger, og sånn i stedet for vi. Nationalgalleri, mener jeg. Og så teatret på kvelden, og sånn, og sporten var fullstendig borte, altså. Ja. Så dere ble dannet sammen da? Ja, du, vi gjorde det. Vi gjorde det. Og han var jo flink til å synge. Ja. Og vi sang sammen, altså, uten at jeg skal huske mindre for mye på det, altså. Fordi jeg kom ikke godt ut av det, altså, i forhold til han. Men når denne utstillingen ble presentert, ja, så er faktisk Ole Geir Feste da nevnt, men ikke andre. Har det vært et bevisst valg for publikum at når de kommer så skal de ikke ha noe ferdige tanker, men ja, riktig, men jeg synes sånn i forhold til det lange vennskap med Ole Geir og Morten i sånn utgangen ble, så synes jeg at han burde nevnes også i denne sammenheng. Selv om det savnet er jo eksistensielt utover akkurat de personene. Altså. Ja. Og det kan jo som skal komme inn på, det er jo mistet mine foreldre og svigerforeldre og alt dette her. Men liksom du kan jo, og savn kan jo være så mye mer enn akkurat mennesker som ikke er der lenger heller, altså. Så ja, eksistensielt. Men midt oppi det hele så er det jo det at dette er mennesker som du var nær, men som mange kanskje ikke på et livet personlig plan, men hadde et sterkt forhold til, for det var som drivkrefter i byen. Så dermed så er det jo også ganske fint at vi også kan snakke om det. Og er dette også en hyllest til disse vennene dine? Jeg vil si det, ja. Jeg håper de hadde syns det selv, om dette er en hyllest. Er noe sånt. Men selvfølgelig, det var Alex som ble syk, og med alt det samarbeid som jeg snakket om tidligere. Også som han ble syk og var teatersjef på Kilden, og så lå det liksom en forventning til å fortsette det samarbeidet. Mellom dere? Ja, så ble det liksom bare klippet av da, på det. Så ja. Det samme gjorde vel Ole Geir også, for de to var jo, vi var jo et, Ole Geir brukte uttrykket, meg og, eller Alex og Ole Geir og meg, never change, you're a winning team. Altså. Vi satt opp forskjellige forestillinger, Gud vet, på festning, og hadde vi en Kafka-forestilling. Som er da så lite dokumentasjon på det irriterende, grenseløst. For det var tøft inn i rutinen der. Spilte Kafka. Spilte Kafka? Ja. Så hvordan gjør man et scenografiarbeid i den? Nei, det var jo, fikk jo mye gratis da i Dryppesteins hulene der. Og så. Vi gjorde det. Og den ble satt oppe på Klubbsjø, denne forestillingen her, med Susan Krog, som var teatersjef den gang. Ja, nettopp. Ja. Og Jens Børne borte på et hjørne med rødvin,
og stemning. Ja. Ja, du, apropos Jens Bjørnbo, ja. Det blir neste portrett på ble... Kilden. På Kilden? Ja. Ja, du, ja det... på veggen? Ja. Den skal du ha. Når er det den? Den skal stå der i juli, august, september. Ja. Ja. Jeg kommer inn sånn treeren der etter det som har vært nå. Og med Alex og Amatørteater så hadde det jo Jens Bjørnebo oppsetninger også. Ja da. Så du har kanskje et sterkt forhold til Bjørnebo? Jeg har jo det, jeg leste jo alt han kom med den tiden. Så, men... Og så synes du om å treffe Therese, som du... Therese Bjørnebo, ja. Ja, som du hadde besøk av. Er det portrettet som skal prege da Kilden? Er det noe vi kjenner igjen i noe her, eller har du brukt en helt annen teknikk? Det, jeg ser i sånn lysforhold og sånn, det skinner jo veldig i det store glassvinduet, så jeg tror det må være ganske ren og klart i sort-hvitt. Mm. Det et veldig skinn fra sjøen og fra de røde husene inne på fiskebrygga, og det ganske sånn på dagtid. Så vi får se. Når det sies at du nærmest ikke har jeg malt portretter på 40 år, så lagde du et, du lagde vel et portrett av Alex i forbindelse med minneforestillingen hans? Ja, det gjorde jeg. Ja. Plakaten der, ja. Ja, sterkt i uttrykket. Ja. Det var sånn som stod som et skudd, altså. Det, vi sier at tidligere vi pratet om at det gjentok og gjentok og gjentok, men den var helt klar som blekk, altså. Ja. Med en gang. Med en gang, ja. Var det. Ja, vi skal avslutte her nå. Takk for dere som så til. Takk for at du ville komme på fredagslunch. Ja. Og så igjen så oppfordrer vi jo veldig da til at utstillingen står til og med søndag, og lørdag klokka ett så er det omvisning. Riktig god helg, riktig god pinse, og tusen takk, Tom Lid. Takk, Ligeså.